En stor andel av fôrproteinet i norsk fiske- og husdyroppdrett blir i dag importert fra utlandet. Dette er ikke bærekraftig, og heller ikke godt for hverken nasjonal selvbergingsgrad eller matforsyningssikkerhet. Hvordan kan vi øke proteinproduksjonen i Norge med å utnytte de ressursene vi har tilgjengelig? Svaret på dette forsøker vi å finne her ved TUV, NIBIO sin forsøksgård på Steinkjer. Gras vokser over hele landet, men i dag ser vi at det er store grasareal som går ut av produksjon. Det finnes også store kornareal med svært lav grad av vekstskifte, som med fordel kunne hatt gjenleggsår med eng. Predominant grovfôrproduksjon kan også ha små marginer, og kan i trange tider med fordel ha flere bein å stå på økonomisk. Gjennom økt verdiskapning for graset kan det gjøres lettere å få en bedre avkastning på eng. Gras kan faktisk inneholde over 20% råprotein. Dette er protein som er vanskelig å utnytte for kroppen, med mindre du er ei ku. Denne industrihallen kan på en måte sammenlignes med en mekanisk ku, hvor gras går inn og protein kommer ut. Dette er en proteinfabrikk på pilotnivå, altså en mellomting mellom forsøk på labbenk og industriell skala. Den skiller ut protein og andre næringsstoff fra gras. På denne måten kan næringsstoffene fra graset utnyttes av enmaga dyr som fjørfe og svin, i oppdrettsnæringa, eller som kosttilskudd og i farmasi. Graset slås, samles opp uten noen fortørking og kjøres rett til matebordet. For å få en god pressing ønsker vi så mye vann i plantematerialet som mulig. Grasmassen fordeles og blir transportert videre til en kutter. Denne snitter graset til kortere strålengde og gir bladene en god massasje. Dette gjør at celleveggene åpnes, og innholdet i plantecellene blir lettere tilgjengelig. Det kutta graset blir så ført til skrupressa, der selve pressinga tar plass. Formen på skrupressa gjør at materialet dyttes fremover. Det blir gradvis trengere slik at cellevegger brytes opp og væska skvises ut. Rundt skrupressa er det en sil som lar grassafta forlate pressa, for så å samles opp i tanker for videre håndtering. Pulpen kommer forholdsvis tørr ut av maskina og transporteres videre til en egen pakkeprosess. Den oppsamlet grassafta varmes opp slik at proteinet felles ut, og tørkes til en lagringsstabil proteinråvare som kan fraktes til nærmeste kraftfôrfabrikk. Det vi da sitter igjen med, er rett og slett et godt proteinfôr, laget av norsk gras.